Perfekt. Sande, flott fruktkant. Kommer ned på, selv som kommer ned på begge sider. Fy faen! Kommer ut midtløfta nå! Må bare beklage at jeg skjelver litt her på filmen. Fytt, det er sne som kommer ned. Det er ikke bare støv ser det ut denne gangen. Skal det bli spennende å se, for det så ut som det gikk en skråne veldig på fjellsiden. Kommer snefokken ganske fort, så nå tror jeg avbryter veldig snart. Oi, oi, oi. Så kan vi ha en arbeidsplass enda. Det så ut som det traff skremuren ganske hardt. Det var jo fylsene sist også. Ja. En vanlig arbeidsdag på Stjernøy. Ja. Der og så, fy faen! Det her var mer trøkken her. Det her var jo sværing. Jeg synes jeg hørte det knaket noe oppi. Se bølgene på havet, hva som har blitt av det. Hva?